forestillingen heter om bare lyseblå kunne bli superhelt. Det handler om en liten gutt som heter Lyseblå. Som lever i et ganske så blått univers. Og så blir han mobbet på skolen. Han ikke så tøff. Han litt dårlig på å spille fotball. Og liker veldig godt bamsene sine. Og veldig følsom. Og så bestemmer han seg for å bli superhelt. For da tror han at han skal få lov til å være med. De andre når de leker. Og så får man se hvordan det går. Jeg har laget en forestilling før som heter om bare rosa kunne trille. Og det er i et veldig jentet univers, så alt er rosa. Så nå skulle vi liksom utforske det blå. Og gutteverdenen, og gutterollen, og hva det vil si å være gutt. Og hvilke forventninger vi har. Ok, er det flere superhelter? Spiderman! Jeg vil være med å leke! Vær still! Kan du noen superheltkrefter? Nei! Er du god til å spille fotball? Nei! Griner du hele tiden? Ja! Ok! Så det første vi gjorde var egentlig å dra til en skole. Så jeg hadde masse verksteder med barn. Og spurte og kartla hva de tenkte om superhelter. De fikk lov å fortelle om alle superheltene de kunne. Men også lage egne superhelter. Og de laget sånne små bøker med oppskrifter på hvordan en superhelt skulle være. Så det tok vi som utgangspunkt når Lyseblå skulle da prøve å være superhelt. Det de her ungene hadde sagt. Jeg håper at man tar vare på hverandre. Det er vel budskapet i forestillingen. Hvis man bare snakker med barn om mobbing, så blir det noe som blir veldig fjernt. Men her får de oppleve det emosjonelt. Så jeg er veldig opptatt av empati, at barn skal kjenne empati for hverandre, og tørre å kjenne på følelser. I love you! Det er engelsk. Og det betyr... Dere vet ikke hva det betyr. Det er egentlig ikke min bamse, da.